Møt meg på Fåberg, baby, der lågen renn. Sett deg på bussen til Gausas brem. På Blåbrua, du kjenner en indre bris. Familien Gausa bor på Fåberg, et lite sted ikke langt unna lille Putthammer. Familien Gausa er en travel familie med mange jern i ilden. Og anleggene på Jorekstad er et sted hvor hele familien tilbringer mye tid. Og i dag er mamma Jenny og yngstemann innom en liten tur for å se pappa Jostein trene Fåbergs gode fotballag. Mens pappa fortsetter å løse utfordringer på gressmatten, så får plutselig mamma Jenny en utfordring ved kiosken. Jeg vil ha is! Vet du, jeg har ingen penger. Lommeboka mi er hjemme. Jeg vil ha is! Ja, men det hjelper ikke, for jeg har ingen penger. Men det er noen som alltid vet råd. Jeg vil låne bilen din, mamma. Ja, men da må du stå under tak, og så må du bare spille. Men lov meg nå at du kommer hit. Jeg vet at bylivet har trykt deg ned. Kom bort til Fåberg, ditt nye M-cash er en enkel og trygg måte å betale med mobiltelefon på. Dette har lillegutten skjønt.